daddy apple ice creaming. Papa, you ready there? Okay. Hi, someone again, so welcome to fucking Wing Command. Dogs, Skies, Pillet made Minecraft. Og I dag har vi med Sandy. Sille. Hei, så fikk jeg velkommen tilbake til vår kanal. Og så, da skal jeg bare snu hodet mitt, siden... Da kjører på kanalen. Ja. Ok, I dag skal vi vise dere hvordan man lager trampoline I Minecraft. Først og fremst skal jeg lage en ny verden. Og så... Må vi da bare lage en trampoline, rushe inn. Jeg tror jeg på kreativ, håper det. Nei, jeg på liv. Venter du på meg? Ja, vi på liv, og jeg går med på kreativ, folkens. Hei, jeg på liv. Du på liv nå? Du på kreativ? Nei, jeg på kreativ. Jeg også. Hei, jeg vil ikke se meg selv. Der. Hæ? Jeg så meg selv. Det vil jeg ikke, da. Første, vi må ha gjerder. Det kan man få hvilken som helst av. Det det første. Og så trenger du slime. Jeg finner ikke slimeblokken, så jeg bruker bare vanlig slime. Og så tar jeg et crafting table. Ja, men det her, man må ha slimeblokker. Og så gjør jeg sånn, tar den rundt hele, for det en slimeblokk. Og så da må vi ha noen, hva heter det igjen, ja? Sånne trapper, og så må vi ha litt ullegreier. Da skal vi ta den I blå, og den... I svart, folkens. Hva annet skal vi ha? Gjerder skal vi ha. Trapp, dere har sagt. Og så, hvor det igjen? Hvor det igjen? Var ikke det her oppe? Jo, der. Jeg gikk forbi det, folkens. Jeg en liten tull. Nei, ikke... Nei, jeg skal ikke ha trapper, folkens. Jeg skal stige. Det. Jeg en Fortnite-figur. Jeg det flir. Hva skulle jeg ha igjen? Stige. Jeg tror jeg vet. Jeg bare tar det. Og så jeg crafting table. Finner ikke stige. Og lagre stige. Sånn. Og så det sånn, og sånn. Det lillebroren min. Nå. Så må vi ha... nei, filleren. Nei, der. Så må vi ha stigen. Der. Så skal vi ha. Så der. Sånn, og så vi skal ha en ganske stor trampoline. Sånn. Vi må også ha gjerder. Det blir den her. Og så må vi ta sånn. Dodo. Så må vi ta slime. Slime. Slime, og så skal vi ta de sorte teppene her over slime. Du. Lager du en trampoline nå? Ja. Ok. En ganske stor en. Er det det? Ja. Ja, jeg vet det. Jeg hopper jo. Ja, det veldig... Bra å hoppe med. Pass deg, siden jeg må legge noe på svart ull, så det ser mer ut som en trampoline.
sånn, og sånn, og sånn, og sånn, og sånn, og sånn. Hæ? Ja, og hoppe fortsatt. Se nå. Se her, når jeg hopper herfra, nå går jeg på liv, se hvordan det skjer nå. Wee! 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 Ja. Så det er ganske kjekk, hvis jeg går på kreativ, så kan bare gå på liv, så kan han Sander, han kan bare... Rusher seg inn på trampolina, så detter han. Men jeg skal bare komme høyt. Jeg sier det frem, og du kan gå på liv. Greit? Ok, klar? Nei, jeg sier det frem. Folk er så der så veldig. Helt, jeg ikke ser trampolina, skal jeg ha den her. Kan du se? Det blir jo grå himmel. Okay. Da må jeg skal også det. Gå der jeg er. Så høyt. Jeg finner deg ikke. Se om vi dør eller ikke da. Det blir jo helt grå i himmel. Nå! Ok. Hva blir Vent litt, jeg går og går på kreativ, da. Kreativ? Ja. Nei! Hva er det? Er du på kreativ? Ja. Der da. Diamanter. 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 Diamanter, folkens. Diamanter. Hvor er diamanter? Hvor er de? Full en TNT. Rising roof, full en TNT. Åh, folkens, kan dere se en TNT? Ja, der! Jeg er en kjempedom fyr. Gjør meg på liv snart. Ok, gjør deg på liv. Åh, jeg kan nesten ikke se hva jeg tar på liv nå. Jeg kan enda ikke se deg. Kan vi ikke gå der YouTuberen pleier å være? Du. Den pleier ikke alltid å være der. Vent da. Diablok, det skal ikke ha en splay. Boots. Hæ? Bukse. Og helmet. Og X. Hva skal vi gjøre nå? Vet ikke. Skal vi gå til den verdenen? Slåss. Nei, det liker jeg ikke. Kan vi ikke? Egentlig, kanskje. Kanskje vi kan. Se hva det kommer til. Det kommer til å være her. Thank you.
Det blir rød blåmerken. Kom igjen. Kasse nøtten. Håper vi kommer på lag. Håper jeg kommer. Jeg vil på rød. Hei, hei, folkens. Vi skal på rød og blå verdenen. Nå. På rød og blå verden, vel? Jeg ser deg. Hæ? Ja, men jeg ser deg. Hei. Hei. Vent da. Jeg er snart inne. Hei, jeg sier det. Oi! Oi, det har blitt en annen portal. Nå er det obsidian. Hvilket er du? Jeg er blå. Og urettferdig jeg vil være. Slåss! Ja, det er kult da. Selv om da. Det er mange kister der. Diamond sword! Yeah! Yeah! Diamond sword! Jeg fant diamond sword! Og armbukse! Yeah, folkens! Vi må slåss mot hverandre, og jeg kommer til å være bedre enn Sander. Sander da! Sander! Det er så kjedelig! Jeg mener ikke det, folkens. Jeg mener ikke det. Jeg skal ha Chesten Blade nå. Åh, Chesten Blade. Takk. Nå er jeg full av glitterende gear. Og diamantsverd. Ja, diamantsverd, folkens. Hva synes du om det? Jeg trenger ikke stensverd. Jeg har stensverd. Åh, jeg har diasverd. Det er mye, det er sykt mye bedre. Hakket kommer jeg ikke til å trenge, da. Tullete folkene. Sykt. Ja, diasverd, da. Obsidian-portal. Jeg er rødt. Hei, jeg ser deg, jeg ser deg. Hei. Vi er på isverdenen. Den er kjedelig. Den er kjedelig. Den er kjedelig. En kul fyr står oppi meg. Folkens. Han er ikke så kul. Han er ikke kul. Jo, han er litt kul da. Litt kul. Han er så. Gullsverd. Hallo, kompis. Seriøst. Er du sulten? Finn deg noe mat da. Ok. Åh, diasverd. Diasverd, yeah. Yeah baby, ha diasverd. Jeg er diasverd. Jeg er diasverd. Yo baby. Nå skal jeg ikke dette ut. Nå mister jeg diasverdet mitt. Som er så skitt oppe. Nei, ikke ta ullgreiene våre. Ja, bare stikk. Du er feig. Du er feigere enn morra mi. Jeg døde. Døde du? Han har diasverd, han er gæren. Jeg er også da, egentlig. Han er gæren, da. Han er gæren, like gæren som meg, folkens. Ok. Yeah.
Ikke nå, enda. Jeg skal lage krig. Jeg har fått meg bra armor. Du har noe mat. Du har noe brød der, vel? Ja. Jeg vet ikke, folkens. Jeg vet ikke. Hva tror du? Sir Leon 1. Ja, jeg heter Leon 1. Jeg har 10 av sverd og full iron rustning. Hva heter jeg? Du heter... Hva står det? Minecraft? Ja. Det er et veldig kult spill. Og vi spiller nesten veldig lenge. Okay, hva mener du? Iron! Tenk meg iron til det, folkens. Bok. Eller? Du dør så fort hele tiden. Folkens, han dør alltid fort. Jeg har ikke dødd. What? What? Nei, jeg skal lage dør. Og jeg lurer på hva som var i kista. Ingenting. Har du ikke puttet noe i kista? Se opp i kista nå da. Nå er det noe der. Ev! Åh, jeg tar deg! Hva enn du heter? Åh, jeg tok han, jeg tok han! Ja, men jeg tok han som prøvde å drepe meg. Nei, hvorfor? Kom her. Hvorfor alle plutselig inn i huset ditt? Nei, jeg vet ikke. Hva om... Synes det er spesielt. Si. Vi alle. Jeg går opp. What? What? Osterlof. Hjelp, jeg skal ikke ta deg. Ta den blå. Frisvartis. Oi. Her er jeg. Kan jeg bo her? Ja. Ja. Det her er beskyttelseshuset. Ja, og så går jeg opp hit. Sånn her kan vi gå opp. Hele tiden. Folkens, det er så sykt kult å spille Minecraft. Du må bare laste opp Minecraft. Osterlof. Ok. Pinne, hva driver du med? Pinner. Pinner er ikke viktig. Hæ? Hva er skikkelig viktig? Pinner. Hvor er pinner viktig? Sånn der?
Jeg her? Se, jeg har pinne. Ja, hva det viktig med pinne? Jeg skal klaske folk med den. Hvorfor ikke med sverdet ditt? Nei, jeg har ikke dinosaur. Nei. Hvis du med dinosaur da? Trenger ikke dinosaur for å slå ut folk? Jeg hater den seklemannen. Vent, jeg fikk ikke hørt hva det er. Åh. En blå fyr, en blå fyr. Jeg har ikke noen piler. Jeg visste om jeg prøver når jeg ikke har piler. Det er slottet vårt vi skal passe på. Hvorfor må du alltid dø nesten? Jeg døde ikke. Så du er litt smart, du. Hva sa du? Du er smart, som ikke døde. Det er bra at du ikke døde. Jeg døde ikke. Ja. Ja. Hvor er dørene? De er på andre siden av deg. Du tuller nå. Kom til meg da. Hvor er du? Her. Der! Nei, dørene var jo der! Noen må ha ødelagt dem! Jeg har ikke ødelagt dem. Sikkert han tøffe, han er lille seklemannen der, folkens. Sånn. Den finnes ikke i Minecraft der. Det blir da vanskelig. Det blir litt vanskelig. Du jette! Folkens! Jeg pisker deg med pinne! Jeg skal piske deg med pinneblå! Jeg har full overbevisning og en pinne! Hæ? Hva er det? Hva er det gråter for Sander? Hvorfor gråter han, Sander? Hva er det du ler av nå? Ikke noe støv,
sprastøv. Der er noen piler. Den har jeg bruk for, folkens. Da kan jeg skyte folk. Nei, langt unna. Endelig! Ok, han løper. Ingen kan komme inn i denne, dette slottet. Så jeg gjør det meg. Ok, hvorfor dør du? Hvorfor dør du? Dødde du egentlig, eller du gjorde du egentlig ikke det? Jeg gjorde ikke, men jeg holdt det på. Åja, så du gjorde faktisk ikke det? Hæ? Du gjorde egentlig ikke det? Jeg gjorde det. Så du gjorde det? Det er i hvert fall noen røde som er røst i blå. Ja, det er bra. Så har jeg i hvert fall noe stein på denne basen, folkens. Så dere hvordan man lager trampoline? Det var faktisk veldig gøy å være sammen. Men sånn er det alltid fint å være her og passe på dere. Liksom. Folkens, han der Sekli, han er en tulling. Jeg? Nei, han er Sekli. Er det en fyr som har sikkel og stær på munnen? Nei, det er en kongesekkel, mann. Han er ikke noe... Nei, han er ikke en sekkel, da. Han går i truse. Kongen? Det er en konge som går i truse. Hvor er han? Oppe hos meg. Ja, oppi her. Hallo. Hei, kom opp her. Han der. Han med krone. Ser du han der? Han går med truse. Morgens, han går med truse. Ja, følg etter han. Du lærer, du. Jeg vet ikke. Og la oss ikke piler. Der. Der er han. Ja, der. Han er ikke så viktig da, egentlig. Jeg kommer. Er du død? Nei. Jeg har ikke dødd den eneste gang. Ikke jeg er jo. Jo. Jeg setter camping table oppå her også. Det er jo ingenting i kista. Har du noe tresvart? Litt. Vi datt ut til å game. Siden det var litt i game. Det var litt. Det var litt. Det var for litt sånn. Gå i en annen. Vi skal gå i en annen verden, folkens. Den funker ikke. Du er bare oppe i lufta. Tror jeg. Nei. Åh, villeren, jeg kan ikke spille sammen med deg. Nei, se nå da. Se nå. Skal jeg vise deg. Jeg er oppe i lufta. Se da. Se. Se, Sander. Se. Se på. Se på. Der. Jeg kom meg inn! Første gang! Ja! Yeah! Nå kan jeg spille... Bare gå inn i den store portalen. Ja, det er der.
Ja, det er faktisk. Eller så kan du trykke på en av figuren, men jeg går inn I portalen. Siden den kul. Jeg skal på rødt lag. Rødt sauelag. Oi, jeg ble kastet ut der. Oi, jeg på grønt lag. Jeg skal hoppe på rødt lag. Hæ? Hvor rød sau? Nei, det ikke her. Det gamemodet var. Ja. Jeg har tresverd. Og jeg har gullsverd og jernboots og masse level. Og jeg kan... Så jeg får en chantalit. Kylling. Den. Cobblestone. Potatoes. Steak. Og gullerota. Sånn, folkens. Nå jeg skikkelig gøy opp. Skal vi drepe hverandre? Ja, vi skal drepe hverandre. Der. Oppe I kista ser jeg hva som der. Piler. Den. Kult. Ned der da. I kill you, skeleton. Vi skal drepe folk. Ikke skeleton. Nei, det bare vars to. Åh, nå legger jeg. Må jeg legge? Jeg legger alltid på denne serven. Folkens, dette for gærent. Jeg legger, jeg går ut. Ta det. Ha det bra. Det en bøgg I spillet. Sånn. Endelig får spill kongeverden. Den så... Hva ser du? Jeg ute og spiller. Nå spiller jeg vanlig Minecraft. Ja. Ja, hun kan se på deg hvis hun vil. Hvem? Åh, her det mange forskjellige verdener på siden her. Ja, det ikke verdener. Vet du hva det Nei. Det er sånne great like. Det sånne bilder. Det faktisk bare jeg som kan få. Ja, men det ikke verdener. Det sånne bilder. Jeg har tatt mitt eget bilde. Ørnebilde. Jeg har tatt ørnebilde. Hvor I verden enn jeg I, da? Hvor du? Jeg I vanlig verden. Jeg gikk på venner. Hei, jeg ser deg. Du der. Hallo. Så du meg? Hvor du? Der, jeg ser deg. Du jeg bak deg. Jeg bak deg. Sander. Sander. Du løper fra meg, du. Jeg vet ikke hvor du Jo, men jeg jo ikke der. Du går feil vei. Jeg ser deg ikke. Ja, men. Folkens, vent et strakk, så jeg litt tilbake. Skal jeg vise deg? Nei. Men. Vil du ikke finne meg, du? Han vil ikke finne meg. Nå går det hogg litt stein. Kan du finne meg? Ja, men da må du stoppe. Okay. En hest da. Gå til hesten du så. Så du en hvit hest? På veien. Jeg ser deg. Hei! Stopp. Ja, vi spånet sammen, skjønner du. Sånn jeg drev og magna borti der. Og. Så jeg ser noe der. Et fjell. Hvorfor startet du med pickaxe og sånn?
Nei, det jeg hogde. Jeg har lagd det. Hvordan klarte du det? Ja, du må mine ting, skjønner du. Folkens. Det er sånn at man må bare slå med musa. Se nå. Den, ja, og på ting må slå. Jeg er sulten. Nå går jeg bort der og holder litt stein. Det er så mye stein. Vil du ha en tre? Pickaxe? Hei, Sander. Jeg fikk en trenspiss. Pickaxe. Jeg går og maner litt lystre. Du har den inne i inventoryen din. Se inne i inventoryen din. Nei. Jeg har sikkert kastet den et annet sted. Da kan du få en annen pickaxe. Jeg har også en annen pickaxe. Skal du få den? Vent da. Jeg skal bare lage den. Du har trepickaxen jo. Du holder. Der har du trepickaxen. Sånn. Nå går jeg og miner litt lysvudd. Nei, jeg må gå på kreativ og hente litt mat. Kan jeg hente dinosaur? Nei. På kreativ? Nei, faktisk ikke. Fordi jeg skal bare hente mat. Du må hente noe annet enn våpen. Hente bare noe annet. Kan jeg hente mat? Ja. Kan jeg hente mat? Du kan ta med noe annet enn sverd. Noe annet enn sverd. Ja. Det er og så trykker du på vete. Da kommer det opp noe mat. Vete, potato. Glerto. Sånn. Vil du? Hent deg det du skal ha, da. Hva da? Jo, jeg vil ha is. Jeg er full mat. Nå kan ikke jeg spise. Jeg hentet en diamantpickaxe. På kreativ. Nei, det var ikke våpen. Diamantpickaxe er ikke våpen. Nei, det er en hakke.
Ja, la ta hakket da. Hvis du vil. Ok. Ok. Ja, golden apple. Nå får jeg ekstra liv. Og jeg har lime, så jeg får mye mer enn bare det. Her. Har du der? Se der. Det her, du må binde det med diamond pickaxe. De blå diamantene. Det må du ha. Du får ekstra liv. Åh, nå er jeg mye. Nå er jeg level 5 da. Jeg spør pappa min. Har du noe ser du noe level hos deg? Ja, det er fordi jeg minet det til deg. Ja. Folkens, vi vil ha is. Vi får is når vi miner og spiller. Vi miner. Jeg får mye level. Oi, jeg fikk mye snakk. Hæ? Ja. Pappa, kan vi få is? Hvor mye, mamma? Oi, det var gøy. Det var litt lite. Enchanta Stone Sword. Enchanta Uts. Ja. Jeg vet ikke. Skal vi komme til deg? Jeg vet ikke om jeg vil ha. Jeg vil ha Ja, men har du noe? Ta papir i søpla. Yes, alle har sagt at man skal åpne der nede. Ja. Folkens. Å, det er natt! Det er natt på Minecraft! Ja, det er blitt natt. Da går det hen til seng. Ja, men se nå. Så går jeg sånn. Der. Vi legger oss. Bare legg det. Natta. Good morning. Good morning, morning, morning. God morgen, alle sammen. God morgen, sol og sol. God morgen til deg, kjære, min kjære sol. Vet ikke jeg. Hører du meg innom? Pappa, kan du slutte gjøre oss uten at vi ikke livestreamer mer?